køra fra Jesu navnet. En siktning så stund for jeg kunne bide. Bide må være okkar i midtlen, og bide med at leta til fri senka seg i hvert hjärsta, som lortar i kvöld. Bide styrsa okkom vi til en år i til en anta. Takk for i årsens kletta grunn, Herre, til å give okkom til et år, og vi utblåstere til lovar av varvøyta det. Himmel og jord skulle genge under, men tøyne i år skulle ikke genge under. Takk for at her, Herre, vi tar vi tar et år til at innstille okken etter, og til å vite hva sannløgjen hva tøy vilje og frelsen ved, og alt det her. Vi tar ljøs til okkara gøtu fra det her. Jeg byter vi til en åre og til en ande om at opplyse okken og veløye okken og styrke okken vujer fram òsni kvöld på Jesu navnet. Amen. Hyggelig at jeg kan hitja og på anker vers. Vi har haft husmøte under utrykja mannen her. Jeg har vært hyggelig fra Køla hvor influensa, og jeg har vært i Osland og vidtja sonen og kvarslasynen, og så det også en øyende grattlesing. Så er det Timotheus. Men nu har vi et husmøte etter i Jesu navn. Troi, fyrstan. Men halt du fram og ta tingene som du har lært, og våren sannførder vitandi av hverjum du har lært hei, og fra badne av du har kjent henne høylavskrifter, som fører for å gjøre til vysan til frelso, Jøgnum trygg som av Kristi Jesus. All skrift given vi uiblåster av gode, og gagnlig til Guds læro, til rattasetting, til rattløying, til undervisning og rattvise, fyrir Guds mæveren må være fullkommen, fullveis utgjørtur öllum gauun verskun. Dette skriver Paulus til Timotheus her, sin unga vin, og legg merke til, han tåser om skriftene i vers 16. Han sier at öll skrift given, vi uiblåstri av gode. All scripture is given by inspiration of God. Det vil si at det som skrift, det som Guds folk kjenner attur, og som anden er giv, og som skrift fra gode, det givet vi uiblåstri. Det stender ikke til hver givet vi uiblåstri, og så det lukka som ebbe ut, men det som skrift, det som røyn skrift, det som Guds sanna røyne år, den ratta linjen, kan vi sija, det giver vi uiblåstre. Og det innehelde Guds uiblåstre, Guds ande og Guds liv, og kom nye til okkara som slukt. Og lag meg til at i vers 15 stendur, og fra badne av du hever kjent henne høylav skrifter, så kommer spårningen opp til de som tås oppruna handrit, og de uiblåste oppruna handritene. Hei Timotheus oppruna handritene og i synagogen her som han tjekk, sjålvand ikkje. Han i ævrit, han kopier, men Paulus kallar det henne høyla av skrifter, og ter var fører for å gjøre han vysan til frelst, det vil si, han kjente året, han var frelstur, men han måtte halde ut, og i trunnig av Jesus, for å være endelig frelstur, det vil si, nå høym og alt det, det det som bor i tog. Og så sier han, all skrift given vi uiblåstre av gode. Det kan hitje på at her vi uiblåstre, at her inspiration, det mestjer at anda inn, at god anda inn uinakka, og Guds andadrottur loiv. Det kan fære til Genesis 2:6. Genesis 2:6, tar god andar inn i Adam. Det var så han fikk loiv. Genesis 2:6. Og Herren god mynda i mann av støvgjærarinnar, og anda inn i hans nesar lusandan, og mever gjørdist ein livande sal. Hvis god ikke har haft anda, lusandan inn i mannen, så har han bare vært støv, han har bare vært malt.
Men ta I god ande sin andadrott, ta gjørdest han og levande sval. Det vil si, hvis jeg får atter til 17. Timotheus 3:16, at Guds andadrottur bor i hans åre. Jesus sier i Johannes 6:3, lett dere lese det, Johannes 6:3, halda fingrarna I himmelsk skriftstunden som vi tidser etter. Johannes 6:3. Her sier han, til anden som lufgar, kjøtet gagnar ikke. Årene som tale I en etikon, tei ande, og tei luiv. Så etter en livande bok vi tar vi a gjerra. Guds år livande. God hever anda sun anda in uita, og tog luiv uti. Tog da lufsens år. Det lufsens år. Låt dem færa til 1. Johannesar brev. 1. Johannesar brev. Første vers. Og så 318. Det som var fra byrjanne, som vi da var hørst, som vi da var sæv I egen okkara, som vi da var hukte på, og okkara hendur hava handfære, av åre lufsins. Her sender åre vid staurun, at refererar til hin uiholdkomna, til uiholdkomna åre, til å si Jesus Kristus komne kjøte, godkomne kjøte, som vi leser om i Johannes evangeliet kapitel 8. Men hegg, lett å konfere til Ezekiel 33. Vi tar som øyblåster. Ezekiel 33. Hva vi hender til I Guds år vil profetera eller tala om man I ved deg bøyn, så kommer anden og livande gjør seg deg I bøynene. Ezekiel 33, til 1028 I Gamla testamentet. Ezekiel 33, vers 9 og 14. Ta seg han vind med, profetera et vinden, profetera menneskesåner, og si til vinden, sva sier Herren god, kom fra hinnen fyra vinden, og andadrottur, og anda og på hesar vigno, tar mig a liva. Men hatt Guds ande. Men han ber menneskesånen Ezekiel profetera til vinden koma. Men ta is vinteren kjemur fra en fyra vinden, ta oss fra de fyra 18, så andar vinteren og på hesar vigno, tar mig a liva. Aftur her, Guds liv og I Guds andadrotte, ta I Guds ande kjemur, og vers 14, og skal køyra mun anda utikon, og tid skulle liva. At det ta I Gud samlar atur Israel, han røyster ur hisner gettoen og konsentrasjonsleiren at han la 17 høyspartia, og tar som pia bøyn til å røysa seg, men Gud andar utar atur og fører høymatur. Det profetisk om det alt sammalt. Halleluja. Lät oss nu færa til Salm 12, og et år som vi kjenner og elsker, og okkur dyra barst, vi som heva Guds røyna og sanna år. For her stender det ratt oi. Salmur 12, 6-6. Årene til herran skuir år. Legg mest til, årene til herran ikke vauro, til å si at de de ikke blitt vekk. Årene til herran skuir år. Til å si at de her nu. Som silver rønt og en brasslig ovni av gjør, de rønt, til å si at de til, men når vi tøyer denne framløying, så vil det også rønt, eller at de rønt, ja, men vi som har det her, vi kunne si at de skuirår, og at de rønt, men Herren har rønt deg, til å si at prøva deg, etla deg, så sier han, skurka I tjeiferer, de skurka I tjeiferer, så sier han, du skal være teg og Herre, du skal varvøyda teg fra hesjat og mever. Her har vi hva Guds år at det er. Det er ikke noe som vær, det er ikke noe som blir vekk,
Det Og det rundt i under brassloven av gjør, til å si av gjør. Det rundt av gjørene. Hver vil det give? Guds år kom til Jeremia, såljavande, tann og tann dagen. Og i tog til Arnon, og i øren manna, i 16. dag, bla bla bla, kom år herrans til moin såljavande. Og han skriver etter nyer. Guds år. Men her, for han skriver etter nyer, tavler det festa blæ. Og så det samla i bøker, og så det samla i bøker, og så det tutt. Og her kommer vi til dekka. Så vi må skilja til Guds år, fyrir tog det var givet av griskun og hebraiskun, og brunalia. Så det ikke atla til å være fast her, det atla til å være prætika öllum falkasloven. Jesus sendte der ut, han sier ferdig og prætik ikke gledebåskapen for öllum falkasloven. Tar kunne ikke ferdig ut bare ved griskun og hebraiskun. Folk hadde ikke skilt deg. Nei, det måtte tøyast. Bibelen måtte tøyast. Og bøyna veien tar kyrkjan føttest, og i Gjerningen av Apostlene 2, tar anden kom i der, og fylte der, og tar byrstes tar man klovnar tung og lukka som er velte, som settes av kvinna tar imun, og Gjerningen av Apostlene 2, 700 halleluja. Så stendte det at i vers 4, og det var alt fyllt vi halk andan, og tog å tale av øren tungen, så som anden gav til en frambors, her taler det inn i lovstovene, men så fer det ut. Og tala fyrir her, folkene rundt omkring, og her samla her onkel hatui, jeg sånn det kvitsun hatuin, og Jerusalem. Og folk der kom i alla møyrestan fra, jeg satt her i det og talte, fortala fyrir 15 tjauun. Hvis vi leser fra vers 8 her, Gjerningar Apostlene 2:8, og hvordan høyra vi hver mever, og okkar egnu tungu, og hver vi var føtter, Pastar 8, og Medar 2, Elamittar 3, og bosiderne i Mesopotamia 4, og Judeo 5, og Kappadokio 6, og i Pontus 6, Asio 8, Frygio 9, Pamfylio 20, og Egyptaland 11, og i personen av Libio kring Kyrene 12, og fremmande i Rom, til å si Tortosav og Latuin, jødar og proselytter. Ok, òsne jødar og proselytter, men fremmande, da. Så stender kretoingar til 14, og arabar 15. Vi høyra tar tala av tungun varum, hinn i underfotlo verskots. Så tar halli anden kom, og gledebåskapen skulle prætikast, så ble han bøyna ved prætika hvor 4 øynene kvarjon som vær til stegar av tarra tungumalle. Og oiblåst, til halli anden gavdømen akkurat hvis det skulle talast, og her stender vers 11, kretoingar og arabarar, vi høyra tar tala av tungun varum, hinn i underfotlo verskots. Hva tar tala om? Tar tala om Jesus Krist, som forståttar tog sigande bara fyrir 40 døgn sigande, døy av en kross her ute i Golgata, og han var Guds offerlamp, han døy for tøyna sinter var signaver, takk med utronen, og så er. Og han var Guds lamp, sonur Guds, gitene halli andan, og en jamfru, føddes så løys, og levde sintafrøyt, godkomne kjøtte, og ble gjørdet til sint okkara vegna, bær okkara sinter, ta vi bare tryggva av han, takk med utronen, og tryggva og han, så var hans syndafrøya luiv og rattvise tilrokna okkun og okkara synd vi lagda han. Hatte det at det var prætika. Og ødelnesten tungoballen her. Så på en av veien tar stau ikke her og løse ur grisk og hebraisk og ruttlun. Nå tar løse, tar prætika av, skal jeg si det der, sjåvante. Men så Guds år tøyt. Halleluja. Og vi har det her, rønt og skurst, og gjennom Cambridge Standard Text, King James Bible. Første år, halleluja. Og til henne tås jo om Guds år. Guds øyblåsta, så er det god gavsun i år, og så er det skurgeie, og så er det samleie, og så er det, han blitt vekk. Og det som grunnen til at jeg hopper til Gjerningar Apostlene 2 her, det er at god vil at det skal kunngjørast.
Markus 13:20 kom. Markus 13:20. Det skal kunngjørast. Og for at det skal kunngjørast, så skal det være til. Markus 13:20 og gledebåskaperen må være kunngjørdur, må først være kunngjørdur, med allar sjauer. Ja, med allar sjauer. Vi fer ikke ut i stammen her og folkesløyen allar stedene, vi griskum, hebraiskum, eller enskum, det må tøyast. Det må tøyast og kunngjørast for folk så at de skilja det. Og en røyn rødt tøying av rødt handriten, av røtta tekster, rødt tekstlinjo til Guds ord. Men vi tar ikke om alexandriska perversioner, perverterer langt og fyrst og alt av Origen, Clement og Philo, av katekiska skolan drar du her, en sånn godfrøyskole, en sånn her det blanda av hamspetsjo på i, og omskriva Nya testamentet fra koinogrisken til klassisk grisk, til slags det vi tås om. Vi tås om det varvått av teksten. Halleluja. God er varvått som tekst, og han kan tøyast, og en røyn rødt tøying høylavskrift, og her førest Guds øyblåster, Guds lov, det førest vøyere. Og som tog som her, trykker det så på en endurutblasting, trykker det på tver utblastinger, nei. Guds år værgiver vi utblastere, opprunalige, men skriften sier at det giver vi utblastere. Det vil si at en for skrift, her som hele skriftene, her given vi utblastere. Det vil si Guds andadrottur av henne, kviler av henne, Guds lov bor i her. Halleluja. Takk og lov. Og det livande. Guds ord livande. Livande. Hebreerbrev 4:12. Guds ord livande. Jo. Hebreerbrev 4:12. Til Guds ord livande og måttmykje og kvassar enn ekka tveggja svør, gætande enn ta til skillingsina sundur av sal og anda, og av lijen og merke, og en grøynare av hoksanen og raven hjertans. Guds ord livande, og måttmykje, det kraftut, og kvassar enn ekka tveggja svør, det gætar enn ta til skilja sundur sal og anda. Det räkar akkurat, det räkar in i andan, det räkar in i salena, och det kan skilja det sundur. Vad akkurat kvar det mötes och kvar det kvärt. Och det kan räcka lir och märk, det kan stämpla det, det kan drepa det. Och det en gröjnar jag hoksan och raven hjärtans. Det gröjnar, känner och dömer hoksan och ra hjärtans. Så ständer det vers 13. Och heldur näka skapningur som ikke eisundur for eksjøen hansara. Legg mest til. Man kunne tro Guds ord var tess. Men her stender his og i King James. His sight. Det vil si at det en personer kvoi tog at Guds ande bor ut i. Og etter Jesu navnen også Guds ord, så nær knutt Jesus et sin ord. Så nær knutt ord omkylda. Halleluja. Hekk. Så det Peter. Fyra Peter. 8:23. Fyra Peter 8:23. Verandi endurfødder, jeg vet endurfødder, vi som frelst, verandi endurfødder, ikke av forgångelig sage, til sagen til pappaden, til forgångelig, og til egna, vi er ikke endurfødt av sluvens sage, men hver en sage, men av forgångelig. Vi Guds åre, som lever, legg mest til det lever. Vi snakker om liv i Guds anda, nei, i Guds åre, man er. Guds ande i Guds åre, at det uiblåst. Som lever, og verer om æver. Det verer om æver, det verer alltid. Alltid. Til alt kjøtt som græs, og all durden som mannen som blåman tja græse. Græse følner, og tess blåma fetter bostur.
Men Herrans år verur æver, og hetta ta året som vi gledebåskapen prætika tikkun. Vi gledebåskapen prætika tikkun. Men sagt du, god du ikke bare givet her, og bare givet ideer, tankar og lærer, lukka som, nei, han har givet av i avisen åren, og til fest nigur, som avviser tekstur, for at dette ikke skal branglast, og avlegast og bløva vekk. Så er god givet oppen da, rønt ratt og sin nåre. Hikk? Paulus i Galaterbrevnen 8, han tåsar om hvordan han fikk gledebåskapen. Vi vet at Paulus ble frelst av ved til Damaskus, og så fører han ut i Arabia i 3 år, og her var han lærtur. Og så fører han egentlig til fremstå apostlene og leie framført at han gledebåskapen, han prætkar for tøymon, og ja, han sier, det alt det som stender i Galaterbrevet 8, ikke? Galaterbrevet 8, 11. Men jeg visste til kun omprøver at gledebåskapen, vi takker litt som gledebåskap, dette året som blir gledebåskapen prætikat ikkun. Visste til kun omprøver at gledebåskapen som prætikat av mer, ikke etter mannen. Han ikke etter mannen. Det ikke etter mannen. Og ikke mer var funnet på at her. Så at jeg først mottøk han av mannen. Han fikk han ikke fra noen mannen. Og jeg heldig være lærtur han, men vi åpenbering Jesus Kristus. Hvordan åpenberer Jesus Kristus sin gledebåskap for Paulus? Vi andasønnen. Vi andasønnen. Ja, men det her var vi i 4 Korint. 4 Korint. 2, ja. 13. For jeg loder øyne vi tala, ikke i årene som visdommer mannslærer, men som halvt andre lærer. Ber han sammen antlige loder vi antlige. Halvt andre lærer. Han har lært, han har givet Paulus året. Halleluja. Gledebåskapen. Og det er det som han skriver nyer. Og det er det som er kommet til okkara. Halleluja. Hikk. Men det må førast videre, og til akkurat det som er hent. Paulus skriver til Timotheus her, og i 17. Timotheus 2:2. 17. Timotheus 2:2. At her skulle ikke bare færa skulle ikke fuka for vinden, og jeg heldur i det stedpunkten og møgnjøtene, og han sier således vi Timotheus, som var her i Efesus, altså pastorer i Efesus, og de ting som du har 17. Timotheus 2:2, og de ting som du har hørt av mer, mellom mange vittner, henne somo, løyte til trofastun mannen til, mannen, ikke konen, trofastun mannen til, som skulle være føre for å lære andre øysene. Han skulle løyte det opp i hensene av trofastun mannen, lære ærer, men som også om at det kunne være lærere. Lærere. Halleluja. Ja. Jeg skriver nek nyer, og til Lukas som tek, hva skal man teka? Ja. Hva skal man teka? Låt det kunne være til prætikaren. Prætikaren. Det prætikaren. Åretørsene, salman åretørsene, så som prætikaren til prætikaren troi. Ja, det ja. Hva det her skulle du være? Ja, jeg skriver troi fyrstan. Låt meg bare lese det, så vi ikke pointless kan relatere noe til det point nå. Samme kjell. Prætikaren troi fyrstan, til 8:14. Jeg vet at hva som helst du god gjør, det gjør han æver. Ikke kan være lagt til tess, eller nekka ting tidsi fra tog. Og god gjør det at menn skulle du øttast framme for hånden. Det som god gjør, her som god arbeider, det verer æver, til ævet, til fullkommet. Ikke kan være lagt til tess, ikke kan ikke lage altså god var det sukt. Og her som det er lagt av træt, eller tidsi fra, eller brangla, her det ikke langt å retta.
Det det som på ut i alexandriska texten, som blev gjort til standardtekst i öllum bibeltøyngun 18 øyne furs. Så tar du åpner en Dals bibel og sagt her, 933 og Nye testamentet, 900 gamla testamentet, så det alexandrisk, altså. Det ikke det rette. Og det samme vi Victorsa. Det ikke det rette teksten. Her manglar. Det ikke Textus Receptus, og det ikke Ben-Chaim gamla testamentet. Hikk. Lad oss konfere til ja, jeg må hitta lukka. Matteus 4:4. Ja, det skal også do at klippe av ta i kanskje følge at hosa nok. Og pyrst alltid være så almindelig lengt. Sjått når jeg skriver nok nyer, det er det. Matteus 4:4. Jesus sværer Satan til han første han. Men han sværer jo sier, skriva stendur, legg mest til stendur, it is written. All scripture is given by inspiration of God. Det er nu tog. Skriva stendur, det stendur nu, ikke stå, eller skriva vær. Når skriva stendur, det er skriva, og det kan tøyast, det ble tøyt langt av første deg, som kyrkja var født, så fører det ut, og det god vilde det skulle tøyast, og det ble tøyt, og vi andan, og anden djever òsne falskje, gaver til at tøya bøyblene, teksten i bøyblene, rønt og rett, så at ikke vil mist, ikke vil brangla, ikke vil lagt av træt. Jeg husker om det. Jeg husker om det, tjekk man lenger tur på en Jan og møte, at første King James Nye Testamentet ble givet ut i 2012, oktober. Og alt bøyblen i februar måned 2016. Og i tusenavvis, utmalt land, og ingen har kunnet skrive og sagt til, jeg har funnet en feil. Her og her er feiler. Eller, du vet. Det er ikke kun fyrt igjen. Ok, finnes det så vis man det? Nei. Men nu har vi rettelig så nekt til æreprenting, æreutgave av First King James. Og jo, onker har vært her som vi da har funnet, og tar så blevet solgt eier ut. Eller røntseier, skurgeier. Her stendur. Men han sverre seg, skriva stendur. Nævur skal ikke liva av brei øyna, men av kvarjon åre. Legg meg til kvarjon åre, som utgangur ut ur munnegods. Skriva stendur til nu. Nævur skal ikke liva av brei øyna, men av kvarjon åre. Okkar andliga menneska skal liva av kvarjon åre. Ikke bare til generella bådskapen, ikke bare søvn og tanken og læren, men til sjálv årene. Det er utgang ut ur Guds munn til det vi skulle liva av. Og så vi langt av å lise at holdegagnar ikke årene som jeg har talat om, det er andi og det er luiv. Det er luiv. Og Guds år er uiblåst. Det mest Guds ande bor ut. Og det var Guds ande som Gud anda inn i Adam til han ble livande. Og som Esekiel skulle profetere om han ut av deg i bøynene. Og ta i anden andai av deg, eller det er vinteren som er anden, andai av deg, og i bøynene, ta skulle du bøynene bli livande. Halleluja. Hikk? Matteus 5, 16-18. Huksi ikke at er kommet at øya launa eller profetene, er ikke kommet at øya, men at oppfylla. Han er ikke kommet at øya, eller avteka, eller øya, destroy, men at oppfylla. Altså oppfylla det som da pågår framme med. Det vittnar alt om Jesus. Alt det er lauen og profetene profeterer om Jesus. Lauen leier grunderlig under nøyene. I Johannes 8, 16, eller 16 sier, lauen kom vi Moses, nøyen, sannløgjen og nøyen kom vi Jesus Kristi, skjønner du? La meg lukka lese det. Johannes 8. 16.
Og av hans fytling når sier han, til at loven var givet ved Moses, men nøye og sannløyde kom opp i Jesus Kristi. Nøye. Loven ved Moses, taler i grunderleg for til at nøye skulle kunne komme. Sagt du, loven måtte først avduka okra støvu, og vise okkur syndina, kasta ljøsivrana. For vi skulle innsøkja det, og søkja sannlagan av okkur sjálf, av et heva synda, og søkja kunna spekla okkur lukka som oitui, hvordan skiten vi der okkur sjálfun. Det så flytja vi til Krist. Og det stender også at det Kolossebrevnen, at loven var okkara skolamorster for å føre okkur til Krist. Our schoolmaster, okkar skolalærare, føre okkur til Krist. Halleluja. Atter til Matteus 5, 16. Ikke kommet at øya, men at oppfylla. For jeg sannelig sier til til himmelen og gjør forgenka. Ein små stavur, eller ein stav kraukur, skal omgåvise færast ulovene til alt veri oppfyllt. Og her det disse lærte og knokkrøtt og stand og sier til at Jesus og tøyr av Jesu døven hadde gamla testamentet av griskun. LXX, Septuaginta, en grisk tøying, nøy. Altså, man vet at hebraisk var sånn ekferdig av leget, jøden hadde vært utlagt 500 år da kom heimater stått åren Jesu tøy, ja? Ta det var utlagt i Babylon, lukka som hebraisk forfall, og ta for å ta seg arameisk, som en einfaldare former av hebraiskon. Men vi sørger til at Jesus sier her, en små stavur til en jota, og en stav kraukur til en tuttel, til en kraukur av til minsta stavunen. Det her onkur staver som lujtjas som på hebraiskon, bara lujtlig kraukur som gjør munnen. Og Jesus sier det, at til himmelen gjør forgenka, så skal han ta minste staver som en jota til den minste hebraiske staveren, og jeg en stav kraukur, til en kraukur som gjør munnen av stavunen, skal ikke blåa vekk, til alt blir oppfyllt. Så Jesus refererar til hebraiska gamla testamentet her, ikke griska Septuaginta. Så Jesus møtprekvar det her, og tar ikke Jesu år for fullt, og blir ikke atler doktorar og lærtar for vår. Det ikke bruk for det. Da jeg har Jesu år, så kan tid halda mån alle samler. Gjør så vel. Slik. Så det Matteus 24, 35. Det elskar vi. Jesus sier. Matteus 24, 35. Jesus sier, himmelen gjør skulle ganga under, men årene som skulle ikke ganga under. Himmelen gjør, det skulle ganga under. Henda gjøren skal leggast og god skal enda nutja. Han ser det uppenberingsene, altså han nutja gjør, skjønnøyt. Himmelen gjør skulle ganga under, men jakken fram til det og jakken til og vojar fram skulle åren til Jesus til seg. Han sa år som vi har her skulle ikke gå under. Vi har hos evige år her. Og til det som vi elsker og som vi fylgja og Jesus sier det skjønnøyt at til at elsker han til at halte hans år. Vi kan ikke bare si at jeg elsker han, og så akter vi det ikke det som han sier, og så gjør det. Det hanger skjermen. Ja. Johannes 14:15. Om til elsker meg, ta halte på mine. Om vi elsker han, så skulle halte hans på, og vers 23, og Jesus sier vi han, om han med elsker meg, han vil varvøyda årmunne. Om dette med vil elska Jesus, så vil han varvøyda år hansara. Og feirmunne vil elska han, og vi vil komme til hansara, og gjøre okkar bostad tja honom. Du elskar Jesus ved at halda hansara år. Ja. Og med liv ikke brei i øyna, men av hverjun år som utganger ut munne Guds, ja, men så må vi heva det. Han logiska
konklusionen kommer så, ja, men så må vi hava det. Og det hava vi. Og da han sier kvarjen året, så hava vi alt de årene som god og givet. Vi hava det. De ikke blivet vekk. Og vi lauste òsne i Salmen 12:6-6 i Janne. Årene til herren skurår, som silver, røynt i øyne brastlovnia, gjør skurka i tjeiferder. Du skal være teg, kvarje, årene. Himmene gjør skulle genge under, men årene til mer skulle ikke genge under, årene. Halleluja. Årene. Så at her er for latt om årene og halde til at sagt jo, det kan man ikke. Altså, oit er i tøying varst du til at out of det samme som ur eller ut ur. Vi tog pjøsje si ut ur, vi sier anker ut ur da først, men vi sier ofta bare ur, og det er rett. Og before kan bli til framme 4, det er forsumter til 2 år, men du har tøyta rett. Og det er det som tar i tås om at det er at få visdom fra gode til at tøya. Til noe som god utveler og djevor til folk som han vil hava gjøre det. Det er en tjeneste under gode, og til noe som så stendet til svars for gode. Halleluja. Ja. Hva så? Ja, og så er det ikke og torførst av gode. Ikke noe torførst. Han hever givet i år, og på jøkken togene at det var, og som vi løser her til prætikeren, at det som god gjør til fullkommen. Du kan slegge træt, du kan stekke fra deg. Hvis du går til å love at varva det som i år, så gjør han det. Ankerstedet av hjørnet, han gjør det. Du kan finne det. Og han spørs du god hver han røyna Bibelen så vil han se det der ut under hjertet. Og i trygg vi tog til som lusta, til vita alt somol retta Bibelen King James. Det trygg vi. Det visste jeg alltid vita det. Hos andre har alltid sagt meg det. Da jeg hørte analystene, da jeg så henne, da jeg helt og igjen, bare nærmere og hukte på henne, og et eller annet i min hjerte, hatt det natta. Jeg visste det bare. Du var støysene. Men du måste be god gjøre der kærløyga nok, til at elske henne nok, til at betale prysen, til at elske henne, til røyne røtto, og ikke sleve iver perversjonen hos alle Viktor og Trondheim. Genesis 18:14 sier, nekka ting og torførst til herren, nekka ting og torførst til herren, ikke. Det er ikke som torførst til hånden. Sagt at det at sikve på uiblåst, opprunde handrit som øyne for vevro. Det et eventyr, visse du ikke øyne trus tog at god hever varvått årene. Hvis du trus tog at det øyne for fanst, og det var fullkomme, og nå det bare i himmelen varvått her, som Salmer 119, vers 94 sier, at tog år om æver grunnfest i himmelen. Her det øyne, ja. Men det var givet jeg gjør, og det skurka jeg gjør, og det varvått. Ja, men hver var det givet? Det var givet av gode okkon. Hver det som er bruk for deg? Vit. Hver det som skal leve av deg? Til vit. Til vit. Hver det som skal fara ut og boa det for ætlen folkesloven? Til vit. Så vit må heva det. Og jeg skal fortelle deg til at jeg hever det. Jeg hever det. Halleluja. Hei, vi leser her fyrra Petersbrev 8:23 at alt holdt som græs. Og varst du det papyrus til gjørt av græset? Det første opprunde handritene, det var skrivet av papyrus til Guds folk har alltid vært heldur skirveslige fatøk, altså God har alltid valgt seg det nyerligeste, det som høymeren ikke ser ui, til God valgt seg, han valgt seg fiskemenn og vanlige, det var 12, ungen av dem var større mann i, det var satt det nyer på.
Jesus valdsar tøyr, og tar skriva opprunna handriten av papyrus, som gjørst ur græse, og dette skulle ruttla saman, og ta det hadde brukt det her under få år, kanskje 20 år, så brottna det, og det datt sunter. Så mykje for opprunna handrit. Nå, hva gjør det så? Jo, det sa du her, omhyggelige å skriva av avrit, røyn og rødt avrit, og i 100-vis, og det brøttes det ut. Og det er det som Textus Receptus til et hav av avritun, som kunne spårast atter til med landa Konstantinopel, og også til Valdensarna i Alpenon, og til, men opprunner det atter til Antiochio i Syria. Her som det første var kallet kristen. Det her vi har okkara opprunnas det. Men så vi det til Jerusalem. Vi tar ikke vi Alexandria og i Egyptland at gjerra. Og ikke vi Pavan Roma gjerra. Ikke nekka som helst. Tikk. Fyrra Petrus brev 8:23-24. Verandi endeføtter, ikke av forgangelion sage, men av forgangelion, vi Guds åre som lever og verer ever. For at alt kjøtt som græs, og at durden som mann som blåman som græse, græse følnar, og blåman, og tess blåman fettler bostur. Men så kommer han atter inn til Guds år, og han sier, men Herrans år verer ever. Det stod til han skal byrja å ta som Guds år i 23, og så ta som alt kjøtt som græs. Og Guds år vil skrive av græs. Papyrus i grunden græs, som er sånn flatta saman hver sånn straien i her, og så ble lagt nyer, og så ble papyr ble sett lukka som vov i nøyet her, og så ble det torska, og så var det papyr. Men det er øyelig vanlig tilfell. Men God hever omkastande tås om han skulle varva i det opprunna handrit. Men han har tås om at han har djevelsen i år vi uiblåstre. Lansar år skuir til røyn, og alt skrift djevelsen vi uiblåstre. Og han lover at han skal varva i det årene. God varva i det årene. Og vi som og hansara, vi kjenner til Guds ande blir vittnesbord. Ta vi suttja, og høyra, ta røyne og ta ratta. Hatt det. Og jeg har slett ikke bruk for nøkron doktora, eller lærara, eller nøkron lærton, rævtatte at pette alt sundur og skritja Guds årum i hånden, nøy til fast gresjante sparsk og et avvist sted, og tog riva av det ut, og vi suttja til atter og i løyven, prøva det på det, så det er ikke mye vinner. Kan bare fortelle det der. At døyra bærasta som jeg øye, Guds år. Jeg elsker Guds år. Men hekk, la dere røyne halde dere fra at jeg ser noe av hørselig år her i kveld, så det var skal det mange vi. Men det er åretørsene 30. Åretørsene 30. Vers 5. Det er så i 820. Hvert år tja god er skurst. Every word of God is pure. Atter her, sagt du her stender skurst, ikke vær, ikke ta det vær giv i øyne affær, og så lopprunna han ut, hatt alt eventyr, ikke takk mot gjesten her, valgsikten over tusen tryggvande. Ha fast, hvert år tja god er skurst. Vi tar oss altså om King James. Og ikke til å si, men en røyn og rødt tøying tilførest fra King James til det som årene. Årene er sundergrøyneie, og årene er så omhyggelige vieie, og smakkeie, og tugd, og svalt, og så spøy deg opp etter, og jautra deg, og så videre, og tok deg etter, og alt det her. Ja. Hvert år så god er skurst, pure, skurst. Han er en skjølder som tar som setter seg dårlig av han. Legg ikke til at rett åren hans er. Nei, det er ikke kjørst, det vil ikke gjøre. At ikke han og retta seg til,
og du vil funnet en lignare. Det er ikke trett ordnet, altså. Det har vi denne alvorlige avværingen med altså du leser jo i Bibelen, at han kan legge tre, eller tenke fra, årene, av profetien, av visse bøk. Er det etter årene? Ja. Halleluja, hekk. Ja. Salmer 119, 140. Vi færre sett djevast. Salmer 119, 140. Jeg håper at dette mæter det, som norsk der. Salmer 119, sier 140. Ja, jeg sier 140. 140. Tøyt år sera skurst. Tøyt år sera skurst. Så er det nekka som skurst. Det er ikke bare rønt åttan, men det er rønt og sånn essens, inn i tjattnan og atlavinne jøgn, fra øynen til annan. Tar det skurst, tar det edla, tar det skurka, pure. Tui elskar tui tænare til, tui år sera skurst, det er ikke bare skurst, men sera. Sera skurst, og vers 103, tui år satt, fra början till som ivast om första 11 kapitlar i första Mosebok att det är äventyr. Ja, jag avskriver det som vantryggande. Jag läser så då ett Billy Graham eller Pave. Jag sätter inte mona några man. Men de inte flotte. Det är nästan jag säger ute. God säger att tog år är satt från början. Og hver øyne at hun rattvurs og dømon vær om æver. Halleluja. Vers 131. Prinser hava sagt at vi utan grund, men mot hjärsta stender i ærofrykt. Og i ærofrykt om tøtt år. Hekk? Det er ikke av vers 94. Om æver og herre tøtt år grundfest i himne. God hevet oss i himne. Og her er det evigt. Jeg sikker tog at nekka Guds år var givet jeg gjør, det var givet Moses, det var givet Jeremia, Jesaja og Atlen Tøymon. Så var det i himmelen, i himmelen er det evigt. God er et evigt kopi av sin nåde i himmelen. Og og i min øynfallene sikker tog at det er simpelthen King James-bibelen. Hva som er det minne? Det er enden av det. Enden. Det var givet skurst, så er det skurka, og så er det varvått. Og vi har det her. Halleluja. Og så er King James-bibelen kom ut i 1611, så har man givet ut av enskon omløy 300. Bæge tøyingar og versjoner og endurutgaver, bla bla bla. Annakvart år så kommer det bibelen ut, hos da. Men ungen hever erstattet eller tidsi King James-bibelen av reie, og for det første så standa der atler og forkjert og grundarleie, men så kommer øyn som kallar seg New King James, men hun er en blandungrøysne, hun viker fra underliggande teksten som er i King James 1200 ferie bare i Nya Testamentet, og Gamla Testamentet fylgjer en øyland Ben Asher, ikke Ben Chaim, hebraiska teksten, så hon stender ikke. Hon stender ikke. Og så falske bibelen der kommer ikke standa i daumen. Tar vant og skulle ikke standa i daumen standa. I Salme 8. Ja. Salme 8 vers 5. Tar av godlige skulle ikke standast i daumen. Edla sindarar i samkom hinna ratthus. Tar av godlige. Skulle ikke standast i daumen. Til det som er. Halleluja. Dette må så lese. Åpenberingsna 22. 18 og 19. For det er vittne for hverjen manne som høyrer årene av profetien av visse bøk. Nekkar med skal lage træt til som ting noen, God skal lage træt hånden til plaver som skriva her og visse bøk. Og nekkar med skal tekka borstor fra årene av bøkene av visse profetiet, God skal tekka borstor hans parst ut ur lufsins bøk,
Livsens bók. Ikke livsens træje, men livsens bók. Og utrynnen heilige stegi. Og fra tingunum som skriva i og i hese bók. Halleluja. Takk og lov. Herre, takk for så stund. Takk for til lutsel år vi da kunne sli opp og lyse. Og hørst fra ter. Hørst fra tunn året. Takk, Herre, vi da fast under foton. Vi stand og klette. Vi færa ångan ved. Vindarne blæsa og heimsins ante og alt og skjeggvanne braut og mauran vevur bønja om bønja og nu i enda tøyne og rødder koma om alt møvelt, nu hatta gautich, nu hatta vitich av lagtinge og bla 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 og det gong stikk motsatt tunn år, vi som kjenner til år, vi som elskar til vi elskar det, vi elskar det år og halda det fram og det vil vi halda av fram og gjøre at vi vikast vi ikke og vet vi kjenner at han vi sannløykan og her kommer vi til å standa inntil du kommer atter, halleluja og hjelp okna at vi er trofaste, troføst vittnesjat her og standa vi sannløykan standa vi evangeliet standa vi til fotla råd helt fram til endan, kosta hva det kosta vil. Har vi lunget sagt etter tunni atterkomme. Vi vant at det kjøtt, gjør okken kraft til at halde ut, og bidde om at vi må være som tar vois og bruarmarkjanar, eller jomfrutnar, som i gaun tøyen gøymte olje og i kannonen, omfram til som var i lampene. Sålesne er ta det stå av, ta det drau ut, så bare til å få lamporna brenna atter og det gjør du her og fører så inn til du komst. Jeg bid i Herre hjelp okken at gjøre alt hva vi kunne at halde av fram men ikke i okkar egen kraft men takk at tar vi så snart komme sammen eller bia til tøyn eller bodja okkar knø og akkalla til høyliga navn at ta erst du her og du styrkjer okken og til djever okkon olje, og oljan Guds lov, Guds andi ui okkon, som det òsne har lysi i kvöld, òsne bor ui tunnen åre. Og årene som tog tala til andi og til lov, og holde gagna ønske, men til å si at har vi ete av tunnen åre, høyra til og innihalda til og liva til, så vi fyllt av til, så vi fyllt av tunnen anda. Halleluja. Jeg får ikke bli vittløyt av nøkron vittlande streimon, eller falslæron, eller vetjengon som ikke av her, og streimon, og trendon, og ikke fyllt av tog som heimen pushkar opp her, men at simpelthen være enkra i uitunnen åre, og ut her. I Jesu navn. Sikna öll som har lusta, øynekvann i Jesu navn. Amen.